Ja, godt folk. Kjære venner, det er en stor glede på vegne av Arendalsuka å ønske velkommen til denne debatten om kriminalitet. Har vi gitt opp kampen mot kjeltringen, har vi kalt den. Og det det dreier seg om er selvfølgelig det at det har, er det sånn at de tiltak som er gjort fra påtalemyndighet, fra våre politikere, er det tilstrekkelig? Hjelper det? Eller er det sånn at organisert kriminalitet, gjengkriminalitet, er sånn at vi også nå har fått svenske tilstander i Norge? At vi er maktesløs overfor denne nye organiserte kriminaliteten. Det er det vi skal sette på dagsordenen i dag, med veldig kompetente, flinke mennesker i panelet. Men aller først må jeg si at Tor Aksel Busch, riksadvokaten, er dessverre forhindret til å være her. Så det betyr at vi vil bare bli ett oppspill fra politidirektøren, og dessverre ikke Tor Aksel. Men vi har allikevel valgt å gjennomføre debatten, fordi at vi har så mange flinke folk som kan fylle ut også det bildet. Og med det, takk vel imot kveldens programleder, Harald Stanghelle. Ja, velkommen til en debatt om noe som er lett å utdefinere som bare gjelder noen store byer, men som i realiteten er en debatt om hva for samfunn vi kommer til å få framover. Jeg ser fram til en meningsfull debatt. Til og med har en ambisjon om å få til en slags samtale ut av det. Og til å gi oss et oppspill, så har vi invitert og fått ja fra en rykende fersk politidirektør, som likevel vil være kjent for alle i denne salen etter flere år som en profilert PST-sjef. Så vær så god, Benedikte Bjørnland, ordet er ditt. Jeg skal gå rett på sak. Vi har ikke tapt kampen mot kjeltringene, og vi er ikke maktesløse mot gjengkriminalitet. Politiet har lang erfaring med bekjempelse av alvorlig kriminalitet og gjenger. De siste årene har vi lagt ned en betydelig innsats mot nettopp gjengmiljøene, selv om vi parallelt også gjennomfører en politireform. En betydelig innsats betyr ikke at vi opplever å være i mål. Det er nok å ta tak i, men noen tapt kamp er det ikke. Politiet har i løpet av de siste årene pågrepet og fengslet flere sentrale aktører og ledere, beslaglagt hundrevis av kilo med narkotika og gjort en rekke beslag av våpen. Pågripelsene og beslagene har rammet disse miljøene hardt. Vurderingen er at gjengsituasjonen i Oslo nå utgjør en mindre trussel enn da innsatsen startet. La meg fortelle litt om hva vi har gjort. I 2018 startet den særskilte satsningen i Oslo, også kalt Oslo Sør-innsatsen. Innsatsen er fulgt opp med øremerkte midler til Oslo politidistrikt. Satsningens hovedformål er å forebygge kriminalitet. Det er lagt særlig vekt på oppfølging av unge i risikosonen, og forebygging av rekruttering til kriminelle miljøer. Sør-satsningen er sentral i innsatsen mot både ungdomskriminalitet og kriminelle gjenger. I 2018 kunne politiet melde om den roligste sommeren på flere år i Groruddalen. Forklaringen på dette var bedre tilbud til ungdom og mer politi. Bare i bydel Grorud sørget Oslo kommune for at 120 ungdommer fikk sommerjobb. I bydel Alna fikk 122 ungdommer sommerjobb. Oslo kommune har gjort tilsvarende i 2019. Flere hundre ungdommer har hatt sommerjobb i år. Politiet på sin side økte tilstedeværelsen i nærmiljøet og prioriterte bygging av relasjoner og tillit. Det virket. Ungdom som har noe å gjøre og som opplever mestring er vanskeligere og rekruttere for kriminelle gjenger. Barn har ofte en forestilling om at politiet kjører rundt for å lete etter tyver. Vi gjør det også, men stadig oftere er vår tilstedeværelse basert på etterretning om hvor vi bør være. Politiet arbeider kunnskapsstyrt. Gjennom politireformen bygger vi en organisasjon med større oppmerksomhet på kunnskap og etterretning enn tidligere. Gjennom etterretning får vi grunnlag
for mer treffsikre beslutninger og kan rette vår innsats mot de kriminelle aktørene som utgjør de største truslene. Sverige opplevde i 2018 over 300 skyteepisoder med til sammen 43 drepte som følge av bruk av skytevåpen alene. Dette er særdeles krevende for det svenske samfunnet. Denne situasjonen er heldigvis et godt stykke unna norsk virkelighet, hvor 4 personer ble drept i 2018 ved bruk av skytevåpen. En av disse var gjengrelatert. Vi har ikke svenske tilstander i Norge. Vi har ikke parallellsamfunn, og vi har ikke såkalte no-go-zones. Men vi har områder i Oslo preget av fattigdom, arbeidsledighet, utenforskap og dårlig boforhold. Områder hvor det er ekstra krevende for politiet å jobbe. I disse områdene opplever vi at ulike aktører forsøker å oppnå sosial kontroll, og vi har utfordringer med kriminelle ungdomsmiljø der det er økende bruk av vold. Vi opplever også redusert respekt for politi og myndighetspersoner. Den såkalte Bogerud-saken er et ferskt og alvorlig eksempel på dette. Denne utviklingen tar politiet på det største alvor. Utviklingen krever kloke, tverretatlige tiltak, og det er ikke en jobb for politiet alene. Det kan ikke understrekes nok at utfordringene vi møter, både når vi jobber med ungdomskriminalitet og kriminelle gjenger, er problemstillinger som krever innsats fra hele samfunnet. Vi behøver tiltak som bidrar til vellykket integrering og gode oppvekstvilkår. Dette forutsetter innsats fra mange aktører, fra frivillige, fra foreldre, barnevern, barnehager, skole, NAV, helsevesen og andre private eller offentlige instanser. Det handler om å redusere risikofaktorer og bygge beskyttelsesfaktorer. Eksempelvis topper Oslo barnefattigdomsstatistikken med en andel fattige barn på 17%. Dette er risikofaktorer i forhold til kriminalitet og utenforskap. I Oslo anslår politiet at det er et titalls ungdommer som det knyttes særlig bekymring til. Disse har ofte begått mange straffbare handlinger før de fylte 15 år. Det betyr de var under den strafferettslige lavalder. For flere av disse ungdommene er ikke ungdomsstraffen egnet, eller det mangler gode hjelpetiltak som kan bidra til å snu en negativ utvikling. Tiltak som settes inn rundt ungdom må stå i forhold til hva den enkelte ungdom behøver. Tiltakene kan dessverre være både kostbare og langsiktige og utfordre en anstrengt kommuneøkonomi. Når det gjelder ungdomskriminalitet, har gjerne debatten dreiet seg om utvidelse av antall fengselsplasser. Det er riktig at dette er et behov, men like viktig er hva vi sammen kan gjøre for å hindre at ungdom havner på skråplanet. Politiets primærstrategi er kriminalitetsforebygging. Vi forsøker å være i forkant av kriminaliteten. Skal vi lykkes, må politiet i enda større grad enn i dag dele informasjon og vurderinger, og våre samarbeidspartnere må antakelig i enda større grad enn i dag prioritere forebyggende tiltak. Politirådet er sentralt i denne samhandlingen. Vi opplever å ha et godt og konstruktivt samarbeid med politirådet i Oslo kommune, for å nevne det, så vel som i de fleste kommuner i Norge. Utfordringer knyttet til kriminelle nettverk og såkalte gjenger er størst på det sentrale Oslo-området, men likevel ikke bare begrenset dit. Utfordringene treffer også andre deler av landet. Riksadvokaten og jeg har derfor, blant annet med bakgrunn i regjeringserklæringen, iverksatt en nasjonal operasjon mot kriminelle nettverk i Norge. Den nasjonale operasjonen handler blant annet om å skaffe et nasjonalt etterretningsbilde om hvem som utgjør de mest skadelige kriminelle i landet vårt, og hvordan de jobber. Basert på dette etterretningsbildet innretter politiet Norge sin innsats for å gjøre det vanskelig for å stanse sentrale aktører.
Dette arbeidet blir et viktig bidrag for at Norge skal få bli i forkant og hindre en eventuell negativ utvikling av kriminaliteten, slik vi blant annet har sett i vårt naboland. Avslutningsvis noen ord om arbeidslivskriminalitet. I 2015 startet etablering av arbeidslivskriminalitetssenteret, såkalt A-krimsenteret. Her sitter politiet sammen med NAV, Skatt og Arbeidstilsynet. Enkelte steder også Fiskeridirektoratet og Toll. Senteren er lokalisert i Oslo, Tønsberg, Kristiansand, Stavanger, Bergen, Trondheim og Bodø. Sentrene produserer etterretning og gjennomfører felles kontroller. Jeg har lyst til å nevne siste års resultater, altså 2018. Det ble gjennomført kontroll av rundt 5000 personer, av rundt 2000 virksomheter, 1600 arbeidsplasser og byggeplasser. Det ble identifisert 429 personer i 32 sentrale nettverk. En del av disse er gjenstand for videre oppfølging, kontroller og etterforskning. I årsrapporten for 2018 beskrives kriminalitetsbildet slik. Omfanget av arbeidslivskriminalitet øker ikke lenger. Det er indikasjoner på at omfanget reduseres. Takk for oppmerksomheten. Ja, da er vi klar for å få panelet inn, og jeg synes gjerne at de fortjener en applaus. Gøran Kallmyr, justisminister. Helene Vågslid, APs justispolitiske talskvinne. Det er Marianne Borgen, Oslos ordfører og SV-politiker. Det er Sigve Bolstad, leder i Politiets fellesforbund. Og det er Einar Håkås, forfatter og gravende journalist. Så velkommen skal dere være. Jeg vet ikke om dere ser det, men dette er egentlig et vakkert panel. Ikke nødvendigvis etter kriteriene for en skjønnhetskonkurranse, men det er noe unikt, og det er noe demokratisk vakkert i at vi har et land der det er en åpen debatt, der den gravende journalisten, den av og til litt iltre fagforeningslederen, justisministeren, politikerne, Oslos ordfører og en helt sentral etatsleder som politidirektøren møtes til meningsbrytning. Tror nesten ikke at det er mulig å finne eksempel på noe lignende i andre land. Men så var vi ferdig med idyllen. Jeg er opptatt av at dette ikke skal bli noe Oslo-debatt som er flyttet til Arendal for denne anledningen. Men likevel er jeg helt sikker på at alle vi som er her i salen har fått med seg det som skjedde på Bogerud for få veker siden. Der politiet blir varslet at noe skjer, de møter opp, de møter en ungdomsgjeng som opptrer aggressivt, de må tilkalle flere og flere patruljer, de får strengt tatt ikke kontroll over dette, de må i hvert fall jobbe hardt for å få kontroll over det. Det var virkeligheten, slik vi har fått det presentert i media. Jeg gruer meg, skrev Robert Steen, finansbyråd i Oslo, og som han skriver, med de første 34 årene av mitt liv på fantastiske Bogerud. En drabantby hvor fellesskapet står sterkt. Og det han gruer seg til, det er at dette skal bli gjort som tema i valgkampen. Han skriver, det som er farlig her
selvfølgelig opptreden til stortingsrepresentant Tybring-Gjedde, som uten rot i virkeligheten skaper uro og frykt, opplevelse av vi og dem, og søker å skape konflikter og splittelse der det mest av alt er behov for fellesskap. Vi har dessverre alt for mange eksempler nå på hva slik politikeradferd kan fremme og avstedkomme, skriver Robert Steen, som altså gruer seg til valgkampen. Men Oslos ordfører, Marianne Borgen, er det egentlig en FRP-politikers besøk på Bogerud som er verdt å grue seg for? Eller er det den utviklingen som det som skjedde på Bogerud er et symptom på? Nei, det er jo slik. Jeg bor rett ved Bogerud. Det er også mitt nærmiljø. Og jeg tror vi skal være utrolig forsiktige med å lage en politisk retorikk i denne valgkampen som polariserer og skiller oss i et oss og dem. Det som skjedde på Bogerud for et par tre uker siden, det var jo på mange måter også et tegn på at vi har en slags tillitskrise mellom politiet og ungdommene, og mellom ungdommene og politiet. Når det da kommer politikere som på en måte lager sine pressekonferanser midt i den bydelen som egentlig er en trygg bydel med mange fantastiske, flotte ungdommer, så opplever ungdommene det som provoserende. De opplever at deres nærmiljø blir stigmatisert. Det er flaut å si du bor på Bogerud. De kjenner seg ikke igjen, samtidig som det også er litt skummelt. Så jeg tenker at vi som er politikere, vi har et spesielt ansvar når vi går inn i debattene, til å passe på at vi ikke forsterker konflikter, at vi ikke forsterker dette følelsen av utenforskap eller følelsen av å ikke være god nok. Jeg snakket med en av ungdommene på Bogerud etter dette skjedde, som sa at han følte seg ikke ordentlig som en Oslo-borger. Det er bekymringsfullt. Og da må politikere passe på at man ikke forsterker dette. Så skal vi selvfølgelig ta på alvor det jeg opplever som en slags tillitskrise i noen miljøer i Oslo, mellom politiet og ungdommene. Det skal vi ta på alvor. Men det må vi gjøre på en annen måte enn å plassere pressekonferansene våre på et sted for å på en måte øke konfliktbildet. For det var det jeg tror Robert Steen refererer til i sin Facebook og sin artikkel. Så ja, jeg er mye enig i det Robert Steen sier. Dette er en farlig retorikk, og vi har et spesielt ansvar, vi som er politikere. Men er du mest redd for politikere som kommer på besøk til Bogerud, eller for ungdomsgjenger som truer politiet sånn at politiet føler seg redde? Ingen av oss liker politiet som er redde. De kan godt være det sånn inni seg, men vi vil ikke se det. Jeg vil ha et politi som bygger tillit. Og den beste tilliten man kan få mellom ungdommer i vår by og politiet, det er tilstedeværende politi. Politi som kjenner ungdommene, som er forebyggende politi, som kjenner nærmiljøet. Og jeg har snakket både med nærmiljøpolitiet og alle som jobber i den bydelen, og mange av ungdommene i etterkant, og de kjenner seg ikke igjen i beskrivelsen at dette er et farlig sted å være. Så jeg er fortsatt trygg i den bydelen jeg bor i, men jeg er bekymret for en politisk retorikk som øker på en måte motsetningene, og som skaper, som jeg sa i stad, et oss og dem, og jeg ønsker en redelig politisk debatt om konkrete hendelser som bygger på fakta, ikke på antakelser. Retorikk eller virkelighetsbilde? Ja, nå kjenner jeg jo også i Bogerud veldig godt, for at de har bodd 200 meter unna en T-banestasjon i flere år, og flyttet derifra for 3 år siden. Dette er jo rene lokalmøter. Dette er rene lokalmøter fra Bogerud. Men jeg må jo si at jeg er bekymret for utviklingen her nå. Men denne utviklingen startet for mange år siden. Den utviklingen startet i Oslo med at lærere ble truet på skolen. Den startet med vold mot lærere og andre elever i Oslo-skolen. Og så har dette her nå fulgt denne generasjonen opp, og nå er det mistillit og manglende tillitsforhold til politiet. Og dette her nå er et uttrykk for at vi ikke har klart integreringsoppgaver godt nok. Dette er et uttrykk for at vi har en rekke barnefamilier i Oslo som har en grunnleggende mistillit mot både barnevernstjeneste, som i stor grad nå går inn aktivt på forkant og prøver å hjelpe disse familiene, men man får det ikke godt nok til. Har politiet mistet kontrollen? Nei, overhodet ikke. Men det som er en stor utfordring, det er at Oslo kommune og politiet, vi er nødt til å jobbe sammen.
Men det må også bli slik at vi må få mer innsyn i disse miljøene, og vi må ha mer disiplin på skolen, sånn at disse elevene de følger med på skolearbeidet, i stedet for å, hva skal man si, lage bråk på skolen og den type ting, og ødelegge for de andre også. For jeg tror at det de type tiltakene som må til, og da tror jeg det at vi må ha en litt annen attitude blant Oslo-politikerne også, enn det som skolebyråden har vært opptatt av i denne debatten her nå, nemlig at hun bekymret for at politiet uniformert når man oppsøker skolen, eller bekymret for at politiet kaller en 15-åring for en gjerningsmann. Det ikke der utfordringen i Oslo-skolen ligger. Utfordringen i Oslo-skolen ligger at det blitt for dårlig disiplin der nå, og det har vært et manglende tillitsforhold, og når elevene begynner å få manglende respekt for autoriteter som lærere, så forplanta det seg til manglende respekt for autoriteter som politiet etterpå, og der ligger den store utfordringen i Oslo. Men er det ikke litt pussy, eller litt paradoksalt da, hvis jeg kan få lov, at justisministeren står her og snakker om skolepolitikk når jeg snakker om kriminalitetspolitikk? Nei, det er ikke det. Fordi at det som vi har sett da, det er jo nettopp det at den manglende respekten for autoriteten den startet på Oslo-skolen. Og så har den forplantet seg videre. Jo, men dine etater skal jo rydde opp uansett hvor grunnlaget er. Men det er jo slik da, at mine etater, de kommer inn når førstens lovbrudet har skjedd. Men det jeg snakker om nå, det er jo også hvordan vi kan forebygge lovbrudd. Og en av de store bekymringene i Oslo er jo også det at gjerningsmennene, de som blir tatt med kniv og sånne ting, de begynner å komme veldig lavt i alder. Da jeg var på besøk på Holmlia, så snakket altså rektoren på en skole der om at 10-11-åringer har blitt tatt med kniv. Og så klart at da har vi en stor utfordring. Så er det som vi skal sørge for i forhold til politiets oppgave, det at vi skal ta dem som er på en måte forbildet deres, dem som deltar i gjengen. Og så klart de er veldig glad for den utviklingen som har vært i Oslo-politiet. Man har tatt, så å si, alle sammen frontfigurene i de gjengene som er der nå. De sitter nå bak lås og slå. Og så skal vi sørge også for at vi greier å ta verdien fra de kriminelle, sånn at de ikke kan kjøre rundt i en feit Audi og liksom flashe etter det å bli kriminell eller en luksusting, da skal vi rett og slett plage de kriminelle med å ta fram verdiene sånn at de ikke lenger er forbilder. For i Groruddalen, på Holmlia, så er det nok av minoritetsungdom som kjemper hardt, gjør det kjempebra på skolen. Det er dem vi skal løfte fram som heltene der. Skolepolitikk, kriminalitetspolitikk, Lene Vågslid. Det er klart dette henger sammen, men det skjer veldig ofte når man diskuterer disse temaene med de ulike justisministerne vi har hatt fra Fremskrittspartiet, at det egentlig handler om noe helt annet. Marianne Borgen, som kommer fra Oslo, vet veldig godt at kommunen både har et stort ansvar innenfor forebygging og så videre. Men når det gjelder de justispolitiske tiltakene, så vil jeg jo egentlig rose justisministeren, for vi har i både justiskomiteen og i Stortinget vært enige om ganske mange viktige tiltak som vi kan iverksette når det gjelder både gjengproblematikk og ungdomskriminalitet. Det som er problemet er at ting tek jo veldig lang tid, og når du sier nå, Gøran Kallmyr, at vi må ta verdiene, det er vi helt enige i. I 2016 så sa Anders Anundsen akkurat det samme. Da sendte regjeringen ut et lovforslag på høring. Den ville se på muligheten for å få til sivilrettslig inndraging. Noe vi mener er veldig bra å gjøre. Riksadvokaten har støttet det. Og vi har på en måte ikke kommet lenger enn at det ble sendt på høring. Så jeg utfordrer deg litt på å kanskje svare litt på når vi kan få gjennomført det. I tillegg så har vi foreslått i Stortinget at vi burde få en handlingsplan mot knivvold. Vi er jo enige i at vi vil forby marsjete. Mange tiltak kommer jo fra Oslo kommune, så her mangler det ikke på verktøykassa, men det skorter noe på forløpet på gjennomføringsevnen. Men jeg fikk referert fra en av dine medlemmer, Sigve Bolstad, en fersk melding faktisk fra i går, fra en som jobber i Enhet Øst, som nettopp har dette som kjerneutgaven, om at det som de har opplevd, er at de rykker ut til et sted der bråk. De opplever at folk, ungdom, står som en mur framfor politibilen. De opplever at finlandshette blir tatt på. De opplever at sigarettrøyk blir blåst rett opp i ansiktet. Og de opplever ropet «fuck the police». Er det den virkeligheten du kjenner igjen? Det første jeg vil si er at dette engasjerer våre medlemmer i Politiets Fellesforbund veldig. Et stort, viktig felt. Og så må jeg rose Politihøgskolen. Vi har en fantastisk politihøgskole som utdanner bachelor politiutdannet etter 3 år. Så vi har god tid, og det brukes, det er mye faglig påfyll
i forhold til de politifolkene som man har. Men det stemmer, som du sier. Det tilbakemeldingen som går på at terskelen, altså nullpunktet, flytter seg mer og mer. Man tillater seg mer. Som du sier, man står foran en politibil, trer på seg i finlandshetta, og så beveger man seg ikke bort. Fuck the police, som Jan Bøhle var ute og skrev en god kronikk om. Også det du sier, de kommer helt opp i ansiktet på polititjenestemenn og kvinner og blåser røyk med mer i ansiktet. Men la meg spørre deg. Vi har jo fått et inn... Poenget er at nullpunktet og terskelen flytter seg litt, og det er en kjempeutfordring. Men la meg spørre deg. Vi har jo hørt nå politidirektør, vi har hørt justisminister, si at egentlig så er det bedre enn før. Det er i hvert fall ikke, uten, det er ikke utenfor kontroll, det er snarere litt bedre i år eller i fjor og året før. Og er det det bildet som du får fra politiet på grasrota? Skal dere få to svar? Jeg mener at det ikke er svenske tilstander i Norge enda. Og det andre det er at norsk politi tør å gå inn, uansett hvor det måtte være av områder, både i Oslo og andre steder. Men tilbakemeldingen vi får, det er at den terskelen flytter seg litt, med de hendelsene som du selv nevnte nå, Harald, med det som kommer med tilbakemeldingen. Oslo politiforening var veldig tydelig når de gikk ut i forhold til det med Bogerud. 100 færre politioperative bare ved Oslo politidistrikt de senere årene. Så det gjør noe med det forebyggende, tilstedeværelsen. Altså, dette handler om å operere face to face. Altså fra gata til data, altså, kanskje fra data til gata. Altså, du må jo være der ungdommen er, og ta dem på en måte på alvor. Det er jo sånn som man gjør i privatlivet også. Hvis det er noen problemer i privatlivet, så må du jo prate med kona eller mannen, eller hvem det enn måtte være. Så vi beveger oss litt bort ifra noe av det primære som skal være. Det er en del av den tilbakemeldingen som i hvert fall vi får dessverre. Einar Håkås, du har jobbet med disse problematikkene som gravende journalist og som forfatter. Du har skrevet bøker som Svartmaling, Kriminelle bygger Norge, og den siste Advarsel, Svenske tilstander i Norge. Og du har for eksempel beskrevet allerede for 5 år siden, fra Holmlia for eksempel, som også er i Oslo, at politiet blir tipsa om bråk. Det blir de av de som er med på å skape bråket. De kommer, og så blir det en konfrontasjon som er villa. Ja. Tror du dette er blitt bedre under kontroll? Ja, altså, jeg vet jo ikke om den Bogerud-hendelsen er en sånn type hendelse, men den som var høsten 2014 var at det gikk ut en falsk melding til politiet om at det var noen som stjal en hjullaster eller annet på Holmlia. Og når politiet kommer til stedet, så blir de møtt av ungdommer som har hauger med stein foran seg, og som de kaster på politiet og politibilene. Det er et vel forberedt angrep på politiet. Og hele hendelsen ender vel med at politiet faktisk da må flykte, og så står disse ungdommene og hopper oppe på taket på politibilen. Dette er meldinger som aldri er lagt ut på Twitter av politiet i Oslo. Men jeg vet at det skjedde. Bogerud kan være en sånn situasjon, for jeg synes vi liksom begynner i feil ende her. Fordi vi snakker om kriminalitet, og vi snakker egentlig om, vi må stille spørsmålet, hvem har interesse av å skape en sånn fuck the police-holdning i disse områdene? Jo, det er de høyt oppe i hierarkiet som er knyttet til kriminelle nettverk og som er virkelig de store bossene. På den måten kan de skape en slags felles holdning i disse områdene som da kan bekjempe politiet. Og som da i neste instans er sånn at hvis du snakker med politiet så blir du betraktet som en tyster eller en snitcher eller sånne ting og kan da forvente deg represalier. Og dette er en slags sånn metode for å forsvare den kriminaliteten som foregår innenfor et territorium. Og det er en del av det å bygge et territorium for kriminelle. Er det et bilde som virker skremmende også på dere justispolitikere? For å begynne med deg, Lene Vågslid. Ja, absolutt, og jeg mener det refleksjonene som blir gjort i boka, Advarsel, er verdt å ta med seg. Vi er tverrpolitisk, vil jeg påstå, i justiskomiteen enige at de bekymringene rundt dette som
min gode kollega Jan Bøhler skrev om «Fuck the police». Altså, det er noe vi må både ta avstand fra, men vi må jo være klar i mekanismene bak her. Og det at det er en slags kanskje begynnende tillitskrise mot politiet, enkelte steder, det er jo veldig bekymringsfullt. Vi har jo Jon Roger Lund og flere som kjenner godt i politiet, som mange ganger har sagt at det er egentlig veldig enkelt. Vi må være med til stas. Vi må kjenne ungdommene. Altså, vi som kommer fra bygda, vi tror på en måte at byen er bare byen, men Oslo er bygd opp av mange, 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 mange små nabolag og lokalsamfunn. Og det at politiet er såpass mye mindre til stas nå, som Sigvild Bolstad viser til, det er klart, det tror jeg er et negativt bidrag. Jeg var selv med Oslo-politiet på patrulje fra en stund tilbake i sentrum, og det jeg jo peker jo på at selv om det kan være hendelser i enkelte bydeler, så er jo kriminalitetsutfordringene er jo i sentrum veldig store, og der har det blivit langt færre folk. Det er jo en dårlig idé hvis en skal trappe opp både forebygging og tilstedeværelse. Ja, og Benedikte Bjørnland, det har jo vært en av hovedankepunktene både fra politifolk, fra politikere, i hvert fall opposisjon, og fra folk flest, hvis det er mulig å bruke et sånt uttrykk som partiet ditt kjenner godt, Gøran. Men er det sånn at vi har fått mindre tilstedeværelse? Stemmer inntrykket med virkeligheten? Det kan godt være at det er redusert noe på patrulleseksjonen i Oslo. Samtidig så tror jeg at de har bygget opp det såkalte IP3-kompetansen sin, altså disse UOH-patruljene, som også er operativt ute. Og jeg tror de har tilsatt så mange, hvis ikke jeg skal, ja, mulig jeg ikke har helt korrekt tall, da, for jeg er ikke helt oppdatert, men jeg tror det er snakk om 40 forebyggere i Oslo politidistrikt alene. Så det er jo ikke snakk om bare patrulje, men det er snakk om hvordan er det politiet er til stede. Hva slags etterretning er det de besitter? Hva slags kunnskap er det de har om miljøene, nettverkene, og selvfølgelig også ikke minst gjengene. Bogerud-saken, tenker jeg, er et varsko, og noe vi tar på det ytterste alvor. Vi må ikke tape gata. Det er viktig med kontant tilstedeværelse når man opplever den type hendelser, og det har jeg også fått et inntrykk av at man mestret. Jeg tror det var noe sånn som 17 patruljer fra politiet som etter hvert kom til stede, og den situasjonen løste seg. Absolutt ikke ideelt. Vi skulle gjerne vært den foruten, men her er det nødvendig både med kraftfull, reaktiv reaksjon, at de får sine straffer, de som har gjort noe straffbart, og ikke minst da forebyggende innsats i etterkant. Jeg har lyst til å føye til en ting. Kultur- og mangfoldskompetanse. Oslo politidistrikt, opplever jeg, arbeider systematisk med dette. De har skreddersydde kurs for egne ansatte, som går på rett og slett dialog og tillitsbygging. Hvordan er det vi arbeider i et multikulturelt samfunn med de ungdommene, med de sårbarhetene som befinner seg her? Hvordan skal vi tilnærme oss dette så ikke vi spisser situasjonen, men demper den? Og det er jo verdt å merke seg at det man lærer på politihøyskolen, på en treårig bachelorutdannelse, det er jo maktpyramide og dialog, altså rett og slett hvordan man snakker til folk som det viktigste maktmiddelet. Vi kommer ikke helt utenom politireformen, eller som den så treffende er kalt, nærpolitireformen. Og til deg, justisminister, og lederen i politiets fellesforbund, det er jo helt enighet om at forebygging er et stikkord, at tilstedeværelse er et stikkord. Samtidig så skriver forskerne Vatne og Gunnhus og Talberg, som har gått igjennom eller står bak et forskningsprosjekt på nærpolitireformen, at, citat, politiet driver med mer brannslukking og mindre forebygging. Og de skriver at når politiets oppgaver begrenses til den alvorlige kriminaliteten og beredskap, får jo politi som ikke er forebyggende til stede før noe skjer, men kommer etter at noe skjedde. Det er forskerne som skriver den virkeligheten som reformen din har ført til. Er du skuffet?
Jeg tror også det viktig å påpeke det, at DIFU-rapporten også påpeker noe annet. At politiet i stand til å etterforske mer alvorlig kriminalitet enn før. Men nå var jeg ute etter nærhet, forebygging, hvis vi konsentrerer oss om det. Det er faktisk ganske viktig også å påpeke det, at det blir etterforsket mer alvorlig kriminalitet enn før. For tross alt, den alvorligste kriminaliteten er den som rammer innbyggerne hardest. Jeg prøver meg igjen. Nærhet, forebygging, brannslukking, ikke forebygging, sier forskerne resultatet av din reform. Det er ikke helt sånn det er. Nei, det er det de skriver da. Ja, men for å si det sånn, vi er midt inne i en reformperiode. Og det er ingen som har sagt det at de gode resultatene skal allerede foreligge nå. Det er mye bra som ligger i reformen, og så har jeg sagt også det, at vi er nødt til å justere de siste 10% som ikke går så bra. Og nærheten fungerer ikke, forebygging fungerer ikke. Det å få flere ressurser over på nettopp nærhet til innbyggerne, det blir en viktig del av den stortingsmeldingen som vi jobber med nå. Men så må jeg understreke det, at sånn som Oslo politidistrikt, de har også fått 344 flere politistillinger siden 2013. Og så klart at da har vi en berettiget forventning om at dette blir brukt i bekjempelse av kriminalitet. Men så kommer poenget mitt. At mye av de ressursene blir nå brukt til å bekjempe svært alvorlig kriminalitet. Barn som blir utsatt for overgrep. Svært alvorlig narkotikakriminalitet. Og så klart at dette er også viktig å satse på. For tross alt, et barn som blir utsatt for seksuallovbrudd i sitt eget hjem, dem må vi redde. Og det må være en felles prioritering som vi har. Og der tror jeg nok ikke du finner mange motstandere, hverken i eller utenfor den salen. Nei, men så er det jo ofte sånn. Men samstundes er det jo sånn at en må flere ting her, og hvis vi konsentrerer oss igjen, vent litt, Rane. Nærhet og forebygging, Lene Vågslid, er det der det har sviktet? Ja, der har det sviktet mye, og så reagerer jeg på at justisministeren setter grupper opp mot hverandre. Her er det mye politifolk i salen, og kjenner jo til politiets samfunnsoppdrag. Det er ganske bredt, og det å oppleve deg i debatten med deg i går er jo egentlig at den setter på en måte det med alle er enige om at er virkelig noe av det verste. Men forebygging og tilstedeværelse, det var på en måte hele grunnlag og premisse blant annet før nærpolitireformen. I år hadde vi en debatt der en høyre politiker sa at kanskje vi burde kalle den reformen noe annet. Det tror jeg for så vidt, for vi føler oss i hvert fall som forlikspartner, både helt for narr og lura av den optimismen som forelå for mange år siden. Og jeg opplever også når vi besøker politiet, jeg snakker mye med de ansatte i politiet, selvfølgelig mye gjeng bra. Vi skal liksom ikke lage et skremmebilde, men det er en frustrasjon av at det en ble løvene skulle få etter ganske vanskelig omstilling, har en ikke fenge, og med stand ikke midt i en reform, den skal egentlig være ferdig til neste år. Et spørsmål til deg, som er dømt til å mislykkes, altså spørsmålet. Det er spent. Over de siste 7 årene, så har politibudsjettene øket med over 5 milliarder kroner, pluss 1 milliard i inneværende år. Har Arbeiderpartiet og opposisjonen mer penger av dette? Ja, vi har mer penger, men innholdet er det mest interessante, for hvis du ser på budsjettet til politiet, det øker år for år. Det som er problemet er at mesteparten av de friske nye pengene som han har klart å karre til seg fra Finansdepartementet, det gjeng for det aller meste til investering. Det er et stort driftsproblem i politiet. Derfor har vi sagt at vi mener vi kunne for 2019 har vi foreslått gi 400 millioner mer til politidistriktene. Det vet vi, Sigve Bolstad, ikke er nok. For PF sier vi trenger 800 millioner. Så til tross for at budsjettet er jo enormt, vi snakker om milliarder til sammen, men egentlig snakker vi ikke om så veldig mye øke for å møte de behovene som ligger på driftssida i politidistrikter, slik at politimesterne kan ansette de mener de trenger, og forhindre at de må kutte slik de må enkelte stater. Du skal få svare på det, men først, Sigve Bolstad, fra Politiets Fellesforbund så får jeg en beskjed at vi, altså politifolk, ikke er satt i stand til å være ute. Er det et dekkende bilde? En er ikke på forebyggingsspor, en har ikke ressurser til det. Det er andre ting som må prioriteres. Punkt 1. Det var nødvendig med en reform. Punkt 2, det er tilført milliarder til norsk politi. Punkt 3, det leveres veldig mye god polititjeneste. Punkt 4, så har man styrket en spisseberedskap med et nasjonalt beredskapssenter, flere helikopter, objektsikring med mer.
Det var den delen. Den andre delen, nærpolitiet, det har vært en totalt skivebom per i dag. Vi får klare tilbakemeldinger. Vi har spurt i samtlige 12 politidistrikt om norsk politi har kommet tettere på si befolkning. Samtlige 12 svarer nei. Det er ingen syting. Det er forskningsmessig belegg, som du også har nevnt. Og politidirektoratets egne tall, analyser, viser at det har blitt en minking i rammevilkårene til de 12 politidistriktene. Og når man i tillegg vet at over 80% går til lønnskostnader og andre administrative kostnader, så er det nesten ikke noe handlingsrom. Og når det gjelder den biten som går på å forebygge, så er det sagt at det arbeidsverktøyet, det er nesten fraværende i den formen som man kjenner til. Så ja, man har styrket den spisse beredskapen. Nei, man har ikke kommet tettere på. Og det var en del av intensjonen. Jeg leser helt kort opp fra Vanja Sørli og han Paul Larsson, professorer på Politihøgskolen. Dagens reform ligger i spagaten mellom politisk og byråkratisk ønsketenkning. Skal man i hele tatt lykkes med å skape noe som en viss grad av verdighet kan kalles nærpoliti, må det ansettes langt flere politi. Og vi kan dokumentere at per i dag, i forhold til lovnaden om 2 per 1000 inn 2020, så mangler vi 345 polititjenestekvinner og menn. Det er fakta, og det må man ta inn over seg. Alt det er sagt, er det forskningsmessig belegg for å si ingen synsing fra min side og politiets fellesforbunds side. Spagaten mellom politisk og byråkratisk ønsketenkning, justisminister, er det det du administrerer inn? Jeg er veldig glad for at politiets fellesforbund sier det at det er mye som fungerer bra. For det vi egentlig snakker om her nå, det er jo en justering. Det er en politireform, det er en kjempesvær reform. Det er 17 000 ansatte. Mange skal inn i nye stillinger. Det er en svær omorganisering. Og så klart det at, jeg vil si at vi er rundt 85-90% gjennomført bra ting. Og så er det de siste 10-15% som vi er nødt til å justere, sånn at vi får vridd flere ressurser nå tilbake til patruller. For patruller har egentlig blitt enda viktigere i nærpolitireformen enn det den skulle være før. Mye flere handlinger som skal skje i patruller. Så det blir en av de store utfordringene som vi skal jobbe med i denne meldingen. Og der er jeg helt enig med Politiets Fellesforbund. Men det er liksom viktig å... Synes du de sutrer? Men det er liksom viktig å prøve å få fram det at det er ikke alt som er svart. For at det skjer utrolig mye bra i politiet. Og Riksadvokaten har vært ganske tydelig på at det som kommer inn og det som har blitt etterforsket, det har en bedre kvalitet enn før. Så vi begynner å se også resultat av politireformen. Og vi greier å avdekke mer alvorlig kriminalitet, spesielt i forhold til seksuallovbrudd mot barn og unge. Men husk på at den posten her har økt altså med 160%. Det er en ganske dramatisk utvikling, og det er fordi at politiet har blitt bedre utrustet til å kunne etterforske de type tilfellene. Og tenk deg, det er ikke mange år siden dette her var mørketall. Det satt altså mange barn og unge rundt omkring i Norge som ikke fikk den hjelpen de skulle fra norsk politi. Og dette er kanskje den mest alvorligste kriminaliteten et barn kan bli utsatt for. Men det er vi enige om, men når du får en sånn tilbakemelding fra Politi-Norge, fra grasrota... Så tar de den på alvor. Sutrer de? Nei. Har de rett? Dette er viktige tilbakemeldinger. Men så kan det ikke være slik at man skal sitte og si det at man setter grupper opp mot hverandre. For dette her nå handler om prioriteringer. Det kan ikke være slik at vi politikere... Vi skal skyve fra oss ansvaret med å prioritere. For at de sakene jeg nå snakker om, den alvorligste kriminaliteten, det tar altså 2,9% av alle saker i Politi-Norge, tar over 30% av all kapasitet. Da er det viktig at vi politikere tar ansvar, og faktisk gir politiet en mulighet til å kunne prioritere, i stedet for at vi skal dytte prioriteringsansvaret nedover i rekken, og la den enkelte politimann sitte og ta prioriteringene selv, og så kan vi politikere si at nei, men vi er opptatt av å skulle prioritere alt vi. For det er ikke mulig. Og når Arbeiderpartiet sier at det er bare å pøse på mer penger til politiet, ja, det er enkelt i et lekebudsjett som de har foreslått, der ingen protesterer på de økte skatte- og avgiftene som er kommet inn. Men i det virkelige livet, når de da skal fremlegge dette budsjettet, så hadde protestene mot de skattene og avgiftene vært så massive at det hadde ikke blitt så mye inntekter til staten, og dermed hadde det blitt mindre. Før denne debatten så tenkte jeg dyrka mitt naive gen og tenkte at denne debatten blir i hvert fall ikke om skatt og avgifter, men nå skjønner jeg at det var naivt det også, enda en illusjon som brast.
Benedikte Bjørnland, du står så uniformert beskjeden midt i dette koret. Nå snakker vi om gjennomføring, nå snakker vi om muligheter som ligger i politireformen. Det er kraftige reaksjoner fra grasrota i politiet, og din egen assisterende direktør Håkon Skulstad, han sier at vi ønsker å levere bedre enn det vi gjør nå. Hva er det som har gått så gale? Jeg tenker at det vi står i nå, det er jo midt, jeg vil si at vi fortsatt er midt i en reform. Og det er ganske forutsigbart. Ser man på tunge statlige reformer som er gjennomført tidligere, blant annet NAV-reformen, så er det ganske parallelle funn, vil jeg si. Man kommer ned i en bølgedal. Det er mange medarbeidere som opplever at arbeidshverdagene deres endres. De skal kurses på nye systemer, nye arbeidsprosesser. De skal arbeide sammen med andre mennesker. Det er forutsigbart at man er i en skvis i en periode. Og vi er ikke ferdig ennå. Så når jeg hører Sigve Bolstad sier at politireformen er en skivebom for så vidt gjelder forebyggende arbeid, så synes jeg det er trist. For jeg tenker at jeg kjenner meg ikke igjen i det. Jeg hadde håpet at du hadde hatt litt tålmodighet og sett at der fremme så skal vi nå et mål sammen. Det viktigste for å få til det er Sigves medlemmer og medarbeiderne våre. Men å puste litt med magen og også anerkjenne at vi jobber mer kunnskapsbasert, vi jobber mer etterretningsbasert enn noen gang før, og det er det som skal til for å treffe på forebygging. Det er ikke snakk om hvor mange patruller du har ute i gata, det er snakk om hvor er det du plasserer de patrullene, hvem er det du snakker med, hvordan bruker du politiressursene, og ikke minst, hvilke partnere er det du involverer. Hvordan er det du trekker med deg skole, barnevern, NAV, helsevesen, etc., etc. Politiet sitter definitivt ikke på verktøykassen alene. Tvert imot, vi er den spisse enden, vi er de som forvalter samfunnets makt monopol. Vi har stort behov for alle andre aktører for å bidra godt inn til forebygging, og der er det mye godt på vei. Så jeg tenker til alle de politifolkene også som sitter i salen, det handler nå om å ikke miste motet, og ikke minst så er det jo et ledelsesansvar for oss begge, tenker jeg, der når det er i motbakke, det er da lederne viser hva det bor i dem. Du vet, tålmodighet, det er et relativt begrep. Du og Sigve sitter begge på åremål, men hans er kortere enn ditt. Men du, politidirektøren var litt skuffet over deg. Ja, det går nok over. Det skal jeg fikse. Men har du ikke det vide utsyn og de lange perspektivene og den djupe institusjonelle tålmodigheten? Nei, jeg og politisk fellesmenn har et veldig godt forhold til politidirektøren. Fått en veldig god start siden du startet 1. april. Nå var ikke dette en medarbeidersamtale. Nei. Nå var jeg lov å være litt positiv også. Vi introduserte meg som en litt sånn hissig fagforeningsleder, så jeg tenkte å være litt sånn positiv. Nei, men hele poenget er at det er et kjempestort lys i tunnelen, bare så det er sagt. Poenget vårt er at det er vi har en fantastisk politihøgskole, vi har fantastisk sivile, mange sivile ansatte og ledere med mer i norsk politi. Så vi i Politiets Fellesforbund sier ikke at alt er helt svart, ferdig snakket. Det vi har tatt for oss, det er spesifikke lovnadene i nærpolitireformen kun knyttet til det som går på synlighet til stede og tilgjengelighet, og de lovnadene som ligger der. Og så har vi brukt ren skjær forskning, altså det er jo bare objektivitet som ligger der, og ingen sånn føleri og synsing og litt sånn. Og vi er skuffet over at vi hadde ønsket vi kunne ha forebygget mer og vært mer til stede der folk bor. Og i går hadde vi en fantastisk tjenestemann, innsatsleder i Sør-Øst politidistrikt, Arne Guddal, som på en utmerket måte fortalte alle som var på Strand Café der, hva han følte. Og da får man si til Arne, vi stoler ikke på deg. Altså, hvis man ikke er enig i det som han sa, så får vi si, vi stoler ikke på det du sier. Jeg tror de fleste hadde en liten sånn dråpe i øyekroken av det. Og så er det ikke sånn at man skal drive med føleri og sånn. Men dette er ren skjær fakta. Og det må man tåle også høre. Det er mye tilbakemelding. Og så er det sånn at det skjer mye godt i norsk politi. Nok en gang, det er definitivt ikke svart. Nei, og det er godt du sier, Sigve. Fordi at jeg hørte også Arne Guddal i går, og det var en trist historie fra en flott politimann. Men han representerer ikke hele norsk politi. Og jeg tenker det er mange politifolk der ute som også faktisk opplever at de leverer godt politiarbeid, de er stolte av jobben sin, og de ser faktisk frem til å gå på jobb.
Men unnskyld, politidirektør, når du leser undersøkelsene blant medlemmer i Politiets Fellesforbund, så er det jo mer eller en og annen som kommer hjem fra jobb, gråter sine modige tårer og føler at de har ikke redskaper til å gjøre den jobben de så gjerne vil. Det er vel ikke enstaka enstøinger rundt omkring vi snakker om? Nei, men jeg sier heller ikke det, men jeg sier at Guddal representerer ikke alle ansatte i norsk politi. Det er flere enn han, og jeg synes det er synd at han slutter når vi først snakker om han, for det, de hadde håpet å beholde en dyktig politimann, men anerkjenn at det er en variasjon. Og jeg lytter jo når jeg får den type undersøkelser som viser at medarbeidere ikke har tro på reformen. Det er klart det må tas på det ytterste alvor. Også av justisministeren. Ja, altså, jeg synes det er bra at Politiets Fellesforbund er kritiske, at de er utålmodige. Det skal de være. Det pusher oss andre til å bli bedre. Så jeg har lyst til å understreke det. Norsk politi har hatt et historisk løft. De har fått en økning på 25% i driftsbudsjettet sitt. Og det er ikke riktig at alt er gått i investeringer. Det aller meste er gått til å lønne de 2800 flere ansatte som norsk politi har fått siden 2014. Ja, så har vi skaffet flere helikopter. Men det skulle bare mangle. For at beredskapen i Norge var ikke god nok. Nå har vi en beredskapstropp som er i verdensklasse. Den kan nå hele Sør-Norge i løpet av kort tid med de nye helikopterne. Vi har sørget for at vi har fått et bedre trent politi, og det skal bli enda bedre når vi får det nye beredskapssenteret på plass på Taraldrud. Dette har vært helt viktige og riktige investeringer, som også Gjørv-kommisjonen har pekt på, for at vi skal ha et tryggere samfunn. Men jeg har lyst til å understreke det, at vi har også tilført 2800 flere i politiet. 1600 og flere politifolk jobber i politiet i dag, sammenlignet med da det rødgrønne satt i 2013, eller sluttet i 2013. Og det er i distriktene de har kommet. Det er i den politidistrikten disse økningene har kommet. Hvert eneste politidistrikt har fått en stor økning i antall politifolk. Og vi kommer til å se de gode resultatene av politireformen. For at vi har fått økninger i kvaliteten på veldig mange ledd, men det nå handler om, det er kanskje å vri litt tilbake til at vi får flere politifolk som er synlige i gata, sånn at også folk føler at de har en trygghet, selv om det ikke har skjedd noe i den gata der de er. Jeg rekner med at du var djupt imponert nå, Lene Vågslid. Og så handler det om en ting til. Så skal vi også høyne statusen til dem som driver med etterforskning. For der tror jeg det er det største problemet vi har akkurat nå. Og det skal vi også jobbe knallhardt for å få til. Når det er 34 færre årsverk i mitt fylke Telemark, så kan ikke justisministeren komme til skyen, vet du, og si at her er det blir vi himla mange flere politifolk. Det er jeg i Tønsberg, da. Men jeg håper de kan sette pris på det. Altså, jeg er litt matt av at den legitime kritikken som jeg opplever kommer ifra de tillitsvalgte og ifra de ansatte i politiet, blir litt fnyst av. Hvorfor er det slik hver gang vi kan fortelle enten om at en etterforsker er fortvilet for at bunken er så høy, eller Arne Gudahl sin historie? Hvorfor skal vi da med en gang snakke om, men det er jo veldig mange andre som heter bra. Ja, men vi vet av det. I norsk skole slutter ikke med å snakke om mobbing, for det er om de fleste ikke blir mobba. Ja, jeg skal si det hva jeg ville gjort. Skal du bake brød, må du ha gjær. Skal du få til en reform, så må du betale for den. Hvis du sier til folk at nå skal vi styrke nærpolitiet ditt, så må du gjøre det. Så når Stortinget da, to ganger jeg vet ikke, at alle gjenværende tjenestekontor i landet skal styrkes, da tror jeg de fleste på Stortinget forventer at det blir utført. Det skjer ikke. Vi hever en liste av vedtak fattet i Stortinget som du og en del andre før deg, det skal du ha, ikke har gjennomført. Det mener jeg er en mangel på respekt for Stortinget. Jeg mener det fører til at regjeringen ser på Stortinget som en slik valgfagskontor. Det er veldig frustrerende for en oppriktig engasjert justispolitiker å være med på og lage gode ideer og reformer når det blir behandlet så dårlig som det blitt, under litt deg, men aller mest de seks som er kommet før deg. Så ideen er god, men gjennomføringskraften svak, Jørgen Kalmyr. Men jeg mener av det da, at når Stortinget har vedtatt en reform, en svær og omfattende reform, alle som var med på det vedtaket visste at her kom det til å bli turbulens under veien, da er det svagt av et parti som har ambisjoner om å være et styringsparti og hoppe av midt i svingen. Det er skikkelig svagt. Fordi at vi er alle sammen klare over at vi har utfordringer med politiet. Men hvis den føler en er på vei mot stupet, da skal en kjøre ut, eller skal en stoppe? Ja, da bør man prøve å styre bilen i riktig retning.
For det det handler om her nå, det er rett og slett å justere de siste 10-15%, sånn at man får det på rett plass. Og det er veldig mye bra, og det er tilført betydelige ressurser. Og så klart det at hvis det er slik at vi har ansatt 1650 flere politifolk i Norge, og man mener at det ikke har ført til at vi har fått flere politifolk, ja, da har vi et systemproblem. For det går ikke an. Da må vi se på hvor har disse stillingene gått til, og jeg tror kanskje også det at mye av dem har gått til for mye, hva skal man si, prosjektstillinger i forbindelse med innføring av politireformen, så må vi sørge for at vi får vridt de stillingene og de ressursene tilbake igjen til gata. Og hva sitt ansvar er det? Ja, det er mitt ansvar, og det ansvaret tar jeg. Og det er nettopp derfor jeg jobber med en stortingsmelding, som vi skal legge frem nå på tidlig høst. Og det har jeg varslet om for lenge siden, og det er et sånn underlig tidspunkt for Arbeiderpartiet å stikke av fra denne politireformen. Det eneste som har skjedd siden jeg tiltrådde som justisminister, det er at jeg har varslet at det kommer til å bli en melding, og så har jeg gitt 151 millioner mer til politiet i revidert nasjonalbudsjett. Ok, da fikk vi i hvert fall en klar ansvarsplassering her. Det er mange debatter som ikke ender så konstruktivt, men jeg har et spørsmål, hvis jeg kan begynne med deg, Benedikte Bjørnland, på det. Og det er at det står litt uklart for meg om det er en virkelighet her der politireformen var nødvendig, er god, men det er liksom de siste 10% som må på plass, og det vil komme. Eller om grepene rett og slett er feil. Jeg lener meg jo på evalueringer som er gjort av oss underveis, og det er vel først og fremst Difi som har gjort underveis evalueringer av politireformen på bestilling fra Stortinget. Og deres funn, mener jeg, kan oppsummeres noe sånn som at det er iverksatt mange tiltak, mange strukturelle endringer som er fornuftige. Samtidig så kan ikke alt skje på én gang. Alt kan ikke bli bedre, alt kan ikke gå raskere parallelt. Sånn at en fot i bakken er det de anbefaler. Men det er ingen desavuering av det som er besluttet med tanke på strukturelle endringer, det vi har prioritert med tanke på etterretning, forebygging, politiarbeid på stedet, kunnskapsbasert politiarbeid, etc. etc. Det får vi anerkjennelse for. Men som sagt, for mye på en gang. Kan du dele den virkelighetsoppfatningen, Sigve? Jeg kan lese fra evalueringen fra Difi-rapporten fra 2019. Og der står det at ambisjonsnivået i reformen bør vurderes i lys av tilførsel og ressurser og nye oppgaver og krav til polititjenesten. Alt kan ikke bli bedre, og alt kan ikke gjøres på en gang. En tydelig prioritering mellom målene for reformen er nødvendig. Og da er det litt sånn rykk tilbake til start med det jeg sa litt i stad, der jeg ga ros for satsningen på en del av den spisse beredskapen, sa at reformen var nødvendig, så er det noen ting som ikke fungerer. De to punktene har jeg tatt. Men det som er positivt å høre både fra justisministeren og politidirektøren, det er jo at man erkjenner at dette blir for mye, det blir for omfattende, og ambisjonsnivået blir for høyt. Og da må man inn og prioritere. Og det ligger jo litt i forhold til Vanja og Paul og den forskningen som har vært i forhold til spagaten, for det er definitivt for lite penger for å gjøre alle de gode formålene som man kunne gjort i politiet på vegne av publikum. Og det er en, ja, det er en øvelse med sunnet, ikke dem. Jeg har lyst til å gå tilbake til, eller komme tilbake til det som var utgangspunktet for denne debatten. Og jeg merker meg med interesse, Oslos ordfører, at politidirektøren i sitt oppspill til debatten, så snakker hun om barnefattigdom, og hun snakker om sommerjobbene som ungdom i Oslo har hatt mulighet til på kommunalt initiativ. Er det denne kryssoverskridende tiltakslista som en dyrker for lite, men som ligger der i botten for et vellykket resultat? Ja, jeg tror også denne debatten, jeg tror vi også skal være såpass edruelig i debatten at vi snakker litt om kriminalitetsutvikling. Altså i Oslo, som har blitt nevnt flere ganger som eksempler, så er det altså sånn at 97% av alle ungdommer under 18 år har aldri vært i kontakt med politiet. Altså 97%.
Og gjengangere, som jo på en måte er en, på en måte kanskje den alvorligste utfordringen vi har, vi vet hvem de er. De er 182 stykker. Vi er altså 680 000 mennesker som bor i Oslo, hva sier det? 182 stykker. Vi samarbeider godt med Oslo-politiet. Bare det også er sagt, det sa også politidirektøren. Jeg er glad for at hun sa det. Men vi har selvfølgelig likevel utfordringen, altså de 182. Det er en grunn til at de er der de er. Og det handler om hva slags samfunn vi også etter hvert utvikler. Og da er jo dette som handler om økende forskjeller, fattigdom, ungdom og barn som opplever vold og seksuelle overgrep og andre typer for omsorgssvikt, er viktig. Og jeg er bekymret for at vi ikke har nok politi synlig ute i alle bydeler. Jeg har også vært på natta med politiet i Oslo, og med politibetjenter som også er bekymret fordi de har blitt færre som går og patrullerer og er synlige i gatene, også i Oslo sentrum. Jeg er bekymret for at politiet innimellom rapporterer og forteller at de har lite ressurser, og til tider også kanskje noe for dårlig kompetanse i å etterforske vold og seksuelle overgrep, og familie, altså vold i nære familier. Sånn at vi har jo en jobb å gjøre på flere nivåer her. Og for meg er det sånn at jeg er glad for at kriminalitetsbildet ser ganske positivt ut. Altså, for det er jo faktisk mye som også går veldig bra. Og så må vi passe på de som på en måte har en kriminalitetsutvikling, ja, de 182 og kanskje og noen flere over der. Og jeg tenker at det vi for eksempel gjør i Oslo, vi har 15 bydeler, og bydelen Oslo er som svære kommuner når det gjelder antall mennesker som bor der. Det er mellom 40 og 55-60 000 mennesker som bor i en bydel, så det er svære enheter vi snakker om. Og i hver sånn bydel så har vi noe som heter Salto, altså sammen lager vi et trygt Oslo-samarbeid, hvor politi, NAV, barnevern, alle elementer er med. Så jeg tenker at hvis vi skal få til dette, så er det klart at politiressursen er utrolig viktig. Det er også veldig viktig at kommunene også gjør sin del av jobben på det forebyggende, men det må vi gjøre sammen. Og så er det viktig hva slags samfunn vi etter hvert skaper. Jeg er utrolig opprørt for tiden over at vi får antall barn i Norge, altså antall barn som bor i fattige familier, øker i Norge. Det har aldri vært så høyt på så mange år. 105 000 barn i Norge bor under EU, eller lever i familier som har inntekt under EUs fattigdomsgrense. 20 000 av de bor i Oslo. Og det er ikke bare minoritetsfamilier, bare så det også er sagt, for det er ikke et innvandrings- og minoritetsproblem. Dette er mye, mye større enn det. Og for meg er det sånn at når man snakker om politi, politireform, den beste bevepningen norsk politi kan ha, det er den tilliten som vi klarer å bygge mellom politi og folk som bor i for eksempel vår by eller hvilken som helst annen kommune. Det er det som er den beste bevepningen. Hvis vi ikke klarer å opprettholde det, så er vi ute å kjøre. Og tilbake til Bogerheim og si det, fordi det er ikke bare fordi det er min bydel, men fordi det er en sak som er under etterforskning. Og hele bildet der er ikke helt på plass. Men det som i hvert fall er, det håper også politidirektøren er enig i det, det som er utrolig trist med den historien, det er at politiet følte seg såpass truet, eller usikre, eller hva noe enn det er, at de måtte dra våpen mot 14-15-åringer. Det er på en måte en utrolig trist situasjon. Og så får vi finne ut av, ikke sant? Eller etterforskningen vil jo finne ut av hvorfor det måtte skje, eller hvorfor det skjedde. Men det er i hvert fall sånn at det har skapt uro, det har skapt angst hos en del unger, og også hos foreldre. Vi har ikke snakket så mye om foreldre, men det er også viktig som en del av det kriminalitetsforebyggende å involvere foreldre i det som skjer. Så jeg er liksom, jeg tenker at ja, vi trenger mer ressurser, vi trenger tydelig politi, vi trenger enda mer kompetent politi, og vi har et ganske kompetent politi i Norge, særlig sammenlignet med andre land. Er det politiets ansvar dette her, Jørgen Kalmyr? Ja, det blir jo det. Fordi at når lovbrudd har skjedd, så blir det politiets ansvar. Ja, men nå tenker jeg på dette med å provosere. Dette. Nei, det er ikke politiets ansvar. Altså, det er jo det, Marianne Vågen antar. Det er den som har ansvaret for det som har skjedd. Og jeg har lyst til å bare si det, at vi ser nok det, at vår snillisme, den blir utnyttet av den kriminelle. Og da skal jeg trekke frem det at de kriminelle blir yngre. De er ofte løpegutter, for de er eldre. Og de benytter seg av det at for eksempel personer under 18 år blir ikke satt i fengsel. Og det er jo en konsekvens at vi ønsker å være humane, vi ønsker å ta vare på, men vi tror mer kjenner en ting i.
at også barn under 18 år kan være kriminelle. Og det vi ser at barn under 18 år, de gjennomfører stadig mer grovere og grovere kriminalitet. Og vi er nok, det er nok ikke mulig å komme utenfor det, at vi må bruke av og til mer fengsel for dem som er mest aktive, og ikke minst at vi kan ikke ha ordninger som ungdomsstraff og ungdomsoppfølging som bare basert på frivillighet. Det må bli basert på at man dømmes til det, for hvis det ikke, så greier vi ikke å gi en reaksjon på at de begår kriminalitet. Så vi må rett og slett bli tøffere og ha mer nulltoleranse overfor de gruppene her nå. Veldig kjapt, Lene Vågslid. Ja, altså bare til deg 182, da, for det er veldig viktig å få fram det Marianne sier. Altså, de fleste er jo ikke kriminelle, men når det gjelder ungdomsstraffen, den fungerer jo veldig godt for veldig mange, men for mange ikke det hele tatt, det vet vi. Så jeg er helt enig i det du sier. Jeg mener at vi bør se på det narkotikaprogrammet, altså domstolskontroll, og kunne bruke det i ungdomsstraffen for at de får bedre oppfølging. Mer kontroll, jevnleggere, det er det flere som har tatt til orde for, så det vil du få min fulle støtte på å gjøre. Sammen med ungdomsenhetene på Eidsvoll og i Bergen, vi trenger flere plasser der. Slik vi foreslår til Stortinget mot FRP sine stemmer. Einar Håkås, du har i mange år som gravende journalist sett på organisert kriminalitet. Og nå hører du at de fleste i dette panelet mener egentlig at det går i noenlunde rett retning. Dette har en under kontroll. Vi trenger i hvert fall ikke ligge vaken natt til fredag. Nei, jeg skjønner ikke hvorfor vi har debatten i det hele tatt. Ja, fordi at alt er jo så rosenrødt at det skulle man jo bare tro at alt fungerer. Min erfaring er en helt annen. Og jeg må jo si at jeg reagerer veldig på at Benedikte Bjørndalen sier at alt er så flott, og alt er vel, og man har tatt kampen mot gjengene. Og vi skal jo være klar over at grunnen til at veldig, den kanskje mest brutale gjengen i Oslo ligger nede for telling, er ikke bare politiets arbeid, men det har også vært en splittelse i gjengen som gjorde at de tørna sammen, og det ble skyting og voldsepisoder innad i gjengen. Og jeg synes jo liksom, det er nesten sånn at jeg føler at det er en bagatellisering, altså når man sier at det kun er noen titalls ungdommer som da er kriminelle, og jeg synes det er et helt annet bilde jeg har sett opp gjennom årene med utvikling av organisert kriminalitet. Ja, hva for bilde er det du har sett? Nei, for å ta liksom, jeg jobbet jo med denne boken her, Svartmaling, Kriminelle bygger Norge, og dette arbeidet førte meg videre inn i gjengproblematikken, hvor jeg skrev denne advarsel, svenske tilstander i Norge i neste omgang. Det jeg ser i dag i Norge i forhold til gjeng og i forhold til organisert kriminalitet, det er at gjenger er ikke hva de var. Før så var skapsprengere, småtjuver var og forble småtjuver. Narkotikasmuglere var spesialister på sitt felt og så videre. Det vi ser i dag er at alt dette er samlet i multikriminalitet, og det er knyttet opp mot kriminelle nettverk. Hvis vi tar for eksempel en gjeng som Youngbloods på Holmlia, da, så har de altså hånd om egne innførselsårer av narkotika. De kontrollerer narkosalget i sine områder, og de kjemper for revirer i sitt territorium. De har målrettede kidnappinger, tortur og voldsaksjoner mot personer som ikke aksepterer den virkeligheten som de mener at de skal styre. De tar på seg torpedojobber for ulovlige pokerklubber når pengene skal inn. Og dette er jo pokerklubber hvor det også har spilt ansatt i Oslo kommune for øvrig. Med ansvar for å bekjempe svart arbeid. De hvitvasker penger i næringsvirksomhet og i eiendomsmarkedet. De er koblet til internasjonale mafiastrukturer, som for eksempel Göteborg-miljø og Loyal to Familia i København. Og de framstår som velorganiserte. Og vi ser at dette er veldig likt de strukturene vi ser i våre naboland.
Eivind Borge, han sitter her i salen, tror jeg. Han analysesjef på Kripos. Han oppsummerte det på følgende måte her i fjor sommer, tror jeg. De samme som smugler narkotika bedriver arbeidskriminalitet. Han sier også at det som har kommet i senere årene er at flere av de gamle dager kalte rene kriminelle grupper, som typisk drev med omsetning av narkotika, i langt større grad bruker arbeidslivet og sin forretningsvirksomhet til å begå kriminalitet og skjule annen form for kriminalitet. Typisk hvitvasking av penger fra omsetning av narkotika. Og når det gjelder disse ungdommene, hvis vi ser for oss, vi kan prøve å se for oss en trekant sånn, og det er samme analyser som man bruker i Sverige, som også har vært brukt her hjemme. Så på toppen sitter det noen og kontrollerer hele trekanten av kanskje 200-300 medlemmer i gjengen. Du har et mellomskikt som er voldskapitalen, det er de som kidnapper, torturerer og hevner seg og sånne ting. Og i bunnen har du disse ungdommene som Marianne Borgen snakker om. Da snakker vi om fattigdomsproblematikken som da utnyttes i dette systemet. Og nå får vi altså beskrevet et annet bilde igjen som vi ikke har snakket om tidligere, Benedikte Bjørndalen. Ja, jeg vet ikke hvilken oppdatert etterretning du baserer deg på, HKS. Men jeg sa ikke at alt var rosenrødt. Jeg sa ikke at dette har vi fikset. Jeg sa det at det er nok å ta tak i, men det er ikke noen tapt kamp. Det var det jeg sa. Men jeg hadde et møte med Oslo politidistrikt før jeg dro ned hit, og fikk en etterretningsbrief av sentrale personer der. Og det de presenterte var ikke noe rosenrødt bilde, men de jobber kunnskapsbasert og etterretningsbasert mot de farligste individene. Og der sitter nå fire sentrale ledere varetektsfengslet, eller de soner dom. Det var i hvert fall det jeg hørte uken før jeg dro ned hit. Og det handler jo om å ta ut de som, eller inkapasitere, de som er edderkoppene, de som er de virkelig farlige. Så hvilket bilde du presenterer, hvilken etterretning du har, det får jo du selv gjøre rede for, men det var det siste oppdaterte jeg fikk fra Oslo politidistrikt. Er det en overdrivelse når en snakker om organisert kriminalitetsvekst inn i stadig flere miljøer, også på arbeidslivssiden? Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror vi har store utfordringer. Men det er jo nettopp derfor også vi ønsker å øke kvaliteten i politiet. Det er nettopp derfor vi tilfører politiet mer ressurser. Og her er jo et av punktene der vi faktisk, hva skal man si, øker ressursene uten at de er synlige på gata. For her vil det jo være mer etterforskning, her vil det være mer etterretning som skal gjøre at vi greier å ta disse her nå. For dette her er jo på en måte komplisert kriminalitet, der alt henger sammen med alt. Der det er både arbeidslivskriminalitet, det er narkotikainnføring, og det er svarte penger som skal bli hvitvasket. Og dette her er jo ikke ting som politipatruljen tar tak i. Dette her er jo ting som skjer inne i politihuset. Så det går jo an å tenke seg det, at det er ikke svaret på alt er ikke å ha mer folk på gata. Og denne debatten her er et godt eksempel på det. Einar Håkås, han har skrevet at handlingslammelse preger regjeringen i kampen mot kriminelle nettverk i arbeidslivet. Dette gjelder blant annet manglende evne og vilje til å styre politiet. Hvem var det som har skrevet det? Ja, jeg. Ja. Han, i motsetning til de kriminelle, så meldte han seg frivillig. Jeg kan, det er bra. Men vi må jo bare si det at vi har jo gjort mye. Vi har opprettet 7 A-krimsenter. Men det er jo den store, tunge satsingen på norsk politi, med en økning på 25% i budsjettet. Det er den vi håper først og fremst skal gi gode resultater. Og så er det å sy sammen med skattedirektoratet, altså skatt og de andre funksjonene som de kan utnytte. Det er skart viktig, men skart politiet vil være spydspissen i dette arbeidet her nå fremover også. Hvis jeg kan kommentere det kort, så er jeg helt enig med HKS at det er en handlingslammelse som ligger i regjeringen når det gjelder bekjempelse av kriminelle gjenger. Og vi har fremmet en rekke forslag i Stortinget nå i flere år, som Amundsen, Vara, Listhaug, Sandberg, Kalmer. De er enige, men de gir ikke noe med det. Og jeg stilte egentlig noen spørsmål i stedet når de tenkte å fyre opp de løvnadene som er kommet på gjengprosjekt, på å få til lovendringer som gjør at de kan få til sivilrettslig inndraging, når vi får på plass gode exit-programmer og så videre som vi har god erfaring med. Det handler en del om penger, men det handler en del om verktøy. Og de verktøyene er vi jo enige om, og derfor er det veldig rart at det skal være så vanskelig å få det gjennomført når
alle stand bak deg og si det jeg mener jeg, for det mener jeg viktig. Jeg bekymret for utviklingen. Jeg mener at det til en viss grad litt rosemåling, selv om ikke med svenske tilstander i Norge, så kan det ikke bli en sovepute. Det var jo i en del andre land nettopp derfor han fikk den framveksten, fordi at han ikke skulle snakke om det. Det ble vondt og vanskelig hvis han snakket for mye om det. Vi mener den debatten viktig, derfor vi reiste en rekke ganger i Stortinget og med de ulike justisministerene, og vi venter i grunn på handling utifra de løvnadene og støtteerklæringene som er jo kommet til Arbeiderpartiet sine forslag. Og Marianne Borgen. Ja, jeg tenkte når Håkon sier at panelet driver og bagatelliserer, det har jeg lyst til å bare avvise. Jeg opplever at vi erkjenner at vi har ganske mange svære utfordringer fortsatt, og vi må jobbe sammen for å finne løsninger på det. Og så dette med svenske tilstander, altså jeg kvart svensk da, så jeg liker jo litt svenske tilstander. Men jeg må jo si at hvis man med svenske tilstander forstår at det er... Ja, de har 104 uoppklarte drap da. Jo, men det er vel ikke noe å like svenske tilstander? Neida, det var forsøk på å være litt morsom. Men det funket tydeligvis ikke for deg. Men i hvert fall poenget er at hvis man med svenske tilstander tenker at det er områder, for eksempel av Oslo by eller andre byer, hvor politiet ikke tør å gå inn, hvor det er selvjustis, så er i hvert fall min oppfatning av vår by som jeg er med på å styre, at det finnes ikke noen sånne områder. Og hvis det hadde vært tilfelle, da hadde vi vært ytterligere ute å kjøre. Men det har jeg ikke hørt fra noen politifolk, og vi har ofte møter med politiet i Oslo, at det finnes ikke et eneste sånn område i byen hvor ikke politiet går inn med ressurser når de på en måte får meldinger. Så i hvert fall sånn sett er det riktig. Og når det gjelder kriminalitetsbildet, så er det klart at arbeidslivskriminalitet har vært et stort problem i Oslo. Jeg skal ikke utdype det, men vi har jo laget noe som vi kaller for Oslo-modellen i Oslo, hvor vi som kjøper av varer og tjenester, altså Oslo kommune kjøper for 23 milliarder i året, har vi lagt noen regler for det fra vår side, for å bidra til å få arbeidslivskriminaliteten ned. Og der er det mange som burde gjort en svær jobb rundt omkring i kommunene. Og så tror jeg, og det er fordi jeg har jobbet i 30 år med vold og overgrep mot barn, jeg tror at kriminalitetsbildet er også mye mer internasjonalisert enn det var for noen få år siden. Det er mye nettrelatert kriminalitet, det er mye nettrelaterte overgrep, det er mye som politiet for kanskje 15-20 år siden ikke måtte jobbe så mye med som nå, og derfor så trenger vi også mer ressurser, for det er et mer komplisert bilde. Men Benedikte Bjørnland, jeg skal ikke spørre deg om du og andre skjønnmaler situasjonen, for der vil du jo svare nei. Men kan dere komme i den situasjonen at dere som leder norsk politi, tross alt har en del å forsvare. Dere tar grep, dere gjennomfører grep, dere tror på de grepene, dere har et begrenset handlingsrom, og så havner jeg i en sånn her bevisst, eller gjerne ubevisst, hvis jeg kan tillegge en politidirektør det ubevisste, så tenker jeg at ja, så havner jeg i en forsvarsposisjon, og en ser ting, men kanskje en ikke ser det likevel. Jeg er jo i den situasjonen da, at jeg er 4 måneder inn i ny jobb, så jeg har ikke så fryktelig mye å forsvare. Så jeg prøver jo... Sosialisering går fort, vet du. Jeg prøver å ha som et mantra å formidle presisjon. Jeg har ikke noe behov for å formidle en virkelighet jeg ikke ser, men det er klart at jeg kan jo ikke stå her og si at jeg har det fulle og hele bildet, det har jeg ikke. Men jeg prøver å jobbe i likhet med resten av politidirektoratet da, som leder norsk politi, kunnskapsbasert og etterretningsbasert, basert på analyser. Og med utgangspunkt i det så treffer vi tiltak og gir føringer, men om vi treffer 100%, det kan du ikke si det. Det er jo behov for justeringer, og politireformen og evalueringene så langt sier jo nettopp det. Og da vil vi forsøke å ta noen korrigerende grep, sånn at vi støtter og dytter og hjelper politietaten i riktig retning. Tror du det går i riktig retning, Sivert Bolstad? Jeg tror en av de største utfordringene er at, sånn som man ser både i forskning og rapporter fra DIFI, både med spagaten og ambisjonsnivå med mer, det har vært i en god del debatter. Du går og sier ja i alle debatterne. Ja, mer synlig politi. Jo, vi skal etterforske voldtekter, arbeidslivskriminalitet, gjengkriminalitet, og så videre, og så videre. Så summerer du opp hva kostet dette gildet til syvende og sist, så sitter du igjen med et helt annet tall,
enn det du har på bok og kan bruke. Og så kommer du i den diskusjon som går på rett og slett også prioritere. Og det derfor vi i Politiets Fellesforbund har vært knalltydelige på hva, hvis man tar nærpolitireformen, hva var lovnaden der? Hva var lovnaden? Skulle mer synlig, tilgjengelig og tilstedeværende politi, og hverdagsberedskapen skulle styrkes. Det har samtlige ordførere og hele Kongeriket Norge fått som en klar lovnad. Det man kunne ha startet med, det var å gi disse politihøgskolestudentene som går ut av politihøgskolen, la de nå få jobb. De får ikke jobb engang, alle de. Det er etter vår vurdering i alle fall et sykdomstegn. Og så støtter vi, bare en sånn helt sånn kort ting. Politisk trening. Seksuelle overgrep mot barn på nett, voldtekter og alvorlige kriminelle handlinger skal prioriteres. Og politidirektøren sa på en meget god måte i går, under debatten som vi hadde nede på Strand Café, om bare én sak fra Øst politidistrikt med det omfanget som var av 420 fornærmet. Så det er en helt annen verden som trekker altså 30% av ressursene til, i forhold til etterforskning, går til 3% av saken. Det sier seg selv, altså, regnskapet går ikke opp. Vi nærmer oss, vi nærmer oss slutten med ellevill fart, men justitsminister, overgrep mot barn, vold i nære relasjoner, grove voldssaker, det er prioritering nummer én. Hører jeg i hvert fall, når jeg snakker med politifolk, at de sier at der er det så nødvendig med så store etterforskningsressurser at ressurser som for 2 år siden, 4 år siden, 6 år siden var på andre avsnitt i kriminalitetsbekjempelsen, det fjerner seg. Altså bare å bemanne dark room etterforskningene som vi alle har hørt om, krever jo enormt. Og da er mitt spørsmål, er landets justisminister bevisst på hva som da nødvendigvis må prioriteres vekk? Og tør vi å si det? Ja, vi er veldig bevisst på akkurat denne problemstillingen nå. Og hva skal de legge til side da? Det vi har fått nå, det er også en økning på 160% på, jeg skjønner det, men på overgrep mot barn og unge. Ja. Og skal det, dette her nå, dette her nå er snakk om å redde liv. Og det må alltid komme først. Det vil alltid være politiets viktigste oppgave. Men så tror jeg også det. Dette er en ny type, hva skal man si, altså det å etterforske sånne saker, det er relativt nytt i Politi-Norge. Så vi har også et behov for å bli bedre på metoden vi etterforsker på. Og det er ikke sikkert at vi gjør det på en riktig måte nå. Og derfor så ditt svar er metodeforbedring og ikke etterforskere? Dette her nå er ganske alvorlig og komplisert. Og det er viktig da å understreke at Riksadvokaten har vært ute og sagt det at man er nødt til å se på hvordan man skal avgrense disse sakene her nå, sånn at ikke det tar alle ressursene som er i det politidistriktet. Fordi at det er mange andre viktige oppgaver også. Og det er liksom sånn, det går ikke an å politisk styre hvor disse sakene dukker opp hen. Og derfor så er vi nødt til å ha en bedre måte å etterforske, og det tror jeg faktisk alle panelerne er ganske enige om. For hvis ikke, så tømmer vi Politi-Norge for ressurser. Og dette er du enig i, Lene Vågslid? Ja, det er jeg helt enig i. Men jeg mener at det ene utelukker på en måte ikke det andre. Jeg mener det fortsatt er viktig at politiet kan ha kapasitet til å etterforske arbeidslivskriminalitet. At de kan etterforske biltyveri, vinningskriminalitet. Politiet skal gjøre det. Derfor, det er vi helt enig om. Ja, og derfor, Gøran, så må vi gjennomføre etterforskningsløftet, som vi var enige om når vi vedtok politireformen. Så vi kommer ikke utenom, altså, at i tillegg til noe bedre politisk styring og ledelse, så trenger vi at Gøran Kallmyr kommer til Stortinget i oktober med en solid pott til politiet, som går på driftssida, etterforskningsløftet, mer tilstedeværende politi. Da skal du ikke se vekk fra temaet. Jeg kan gi deg litt skryt. Jeg har et spørsmål til deg helt til slutt. Riktig nok er vi på Sørlandet, men jeg prøver meg på et spørsmål som kanskje nærmer seg politisk blasfemi. Hva er det mest rosende du kan si om Gøran Kallmyrs kriminalpolitikk? Nei, det må være at han er veldig flink til å sette seg raskt inn i saker. Da. Det er jo ikke lett, han er jo ganske ny. Men om politikken hans? Nei, politikken til Fremskrittspartiet. Hva er det mest rosende du kan si?
Nei, den er vrien, altså. Jeg synes det var dårlig gjort å ta det på slutten. Altså, jeg er helt ærlig ikke veldig mye til overs for Fremskrittspartiets politikk. Derfor er jo jeg i Arbeiderpartiet på en måte. Men det som jeg synes er bra, det er jo at Fremskrittspartiet gir et hederlig forsøk på å holde seg i Justisdepartementet. Jeg må jo si jeg er litt imponert, da. Han er nummer 7. Det kunne ha ryket for veldig lenge siden. Altså, sånn sett er det litt imponerende, da. Det er helt klart det på et vis. Det er vel det nærmeste jeg har hørt en politiker svare pass. Ja, du er nummer 6 eller 7, alt dette som en rekner det. Mykje turbulens på FRP's vakt, lov og ordenpartiet. Skulle ha greie på det meste. Og nå må du stå og svare for en utvikling som ikke nødvendigvis går i rett rekning. Er du hoppende stolt over partiet ditts innsats på kriminalpolitikkens område? Ja, jeg husker hvordan det var lokalpolitikk. Det var ikke det jeg spurte om. Jeg spurte, ja, jeg på, FRP's vakt. På FRP's vakt, 6 år. La jeg få svare på spørsmålet. Jeg husker hvordan det var å være lokalpolitiker i Oslo før. Da det var mye mindre ressurser i Oslo politidistrikt. Der Fremskrittspartiet foreslo at man skulle øke bevilgningene til politiet. Der Arbeiderpartiet sa nei. De sa, dere får stenge skjenkekranene en time tidligere. Det var alltid svaret til kriminalitet. Men jeg løfte meg på et smule ansvarliggjøring. Og etter at vi har kommet inn i regjering, så har vi også løftet politiet med 25% i budsjettøkning. Vi har tilsatt 1680 flere politistillinger i Norge. Politidistriktet har fått 1450 flere politifolk. Det var så lite politifolk i Norge at vi måtte utvide politihøgskolen for å utdanne flere politifolk. Ja, det for det var ikke nok politifolk å ta av. Det var meg som gjorde det, 700 plasser. Derfor så er jeg ganske stolt over den innsatsen Fremskrittspartiet har gjort. Men det betyr ikke at vi er i mål. Vi har mye å gå på, og vi må komme i havn med den siste delen av politireformen. Men som sagt, de siste 10-15% av dem skal vi justere, og dette blir en god reform. Det skal vi sørge for. Det hørtes nesten, det er mitt ansvar. Det hørtes nesten ut som vi alle skal være glad for at vi overlevde frem til FRP kom i justisministerstolen. Det er jo nesten sånn, da. Tusen takk for svaret. Tusen takk for debatten. Tusen takk for deltagelsen. Og ikke minst tusen takk til alle dere som kom og hørte på. Ha en fin dag.